skoleorientering.no gjør det enkelt å bruke skolegårdskart i undervisningen. Velg riktig fylke, velg så kommune, og finn din skole. Her kan du blant annet finne kontaktinformasjon til klubben som har laget kartet. Det er lett å tegne løyper. En løype begynner med en starttrekant, postene markeres med sirkler, og mål er en dobbeltsirkel. Når du er fornøyd, kan du enkelt skrive ut løypa, og den kan lagres om du vil. Her finner du ferdiglagde løyper. Trenger du aktivitetstips, så er det mange øvelser å velge blant her. Jo, jeg tror det er posten. Kartene er lett tilgjengelige for oss lærere. Verktøyet for å lage løyper er enkelt og genial. Jeg bruker kartet i mange fag. Elevene elsker det. Vi hadde ikke kartet vårt her, så jeg kontaktet den lokale orienteringsklubben, og de la det ut med en gang. Lære mer om kart. Bruk skoleorientering.no.